har vært i butikken og handlet inn masse ting. Altså, mitt red flagg, eller en ting som jeg synes er veldig teit, som jeg gjør, er at jeg kjøper ikke mat for å ha i kjøleskapet. Jeg kjøper aldri mat hvis ikke det er noe spesielt som jeg skal ha maten til. Så hver morgen så har jeg jo aldri noe mat, så å si. Men det er en dårlig egenskap jeg har. Jeg har lyst til å ha en liten mathål, så var jeg innom matfrikken. Meny. Fy fader, så dyp meny er. Men, sånn er det. Kjøpte meg, den så egentlig ikke så bra ut. Verdens korteste salat. Så dere kan gjette hva jeg skal lage. Jeg kjøpte PM, så akkurat i kjøleskapet at Børte kjøpte PM i går også, men det er jo ikke akkurat noe som kommer til å gå tomt. Nå er det en dame som står utenfor og titter inn. Så det går fint. Jeg kjøpte en halv grillet kylling. Det elsker jeg å ha i kjøleskapet, eller bare kjøpe hver gang jeg ser at de selger det, eller ha ferskvaredisk, fordi det er så enkel lunsj. Og hvis ikke jeg har noe enkelt å spise, eller hvis jeg ikke har noe klart, så spiser jeg ikke lunsj. Det er en veldig dum ting. Jeg kjøpte dadler fordi at jeg skal lage Snickers dadler til julaften, som jeg gleder meg veldig til. Jeg synes det er veldig hyggelig å få en sånn bestilling av noe som jeg skal ha med på julaften. Da føler jeg meg veldig voksen. Så jeg skal ha med dadler. Hvis dere skal kjøpe dadler, pass på at dere ikke kjøper den som det står under prisen, så står det hvor de er fra. Og dadler er noen ganger fra Israel, så pass på at dere ikke kjøper de fra Israel for å støtte de. Jeg håper ikke jeg må forklare hvorfor det er dumt. Men pass på at du finner de som er fra et annet land. Jeg har kjøpt peanøttsmør, det skal være til dadlene. Jeg har kjøpt meg kjøttdeig, for det er til salaten. Tomat og rødløk, også til salaten. Så kjøpte jeg meg to Pepsi Maxer til. Det er jo tre for to. Så kjøpte jeg meg mørk kokesjokolade. Dette skal på utsiden av dadlene. Jeg skal vise dere hvordan jeg lager de når jeg skal lage de. Kvittering. Kjøpte jeg noen poteter, så kjøpte jeg sånne hasselnøtter. I tillegg til å lage Big Mac-salat, så har jeg lyst til å prøve å lage Big Mac-wrap. Og da vil jeg lage hjemmelagd wrap, der man bruker bare hvetemel og gresk yoghurt og salt. Det har jeg laget før, og det er dødsgodt. Og så så var jeg på dyrebutikken, jeg måtte kjøpe litt hundemat til boksen. Dette er den hundematen som henne liker, Carny Love, Into the Wild. Hvis det er sånne dyre hundemateksperter der ute, gjerne fortell meg i kommentarfeltet om denne er ikke bra for hunden din. Fordi jeg prøver å se til ingrediensene, og det ser ut som det er greit. Men gjerne fortell meg om dere har noe inside information om disse her. Så synes jeg i hvert fall de er veldig gode. Så jeg kjøpte den i Duck and Pechant. Og så Salmon and Turkey. Det er egentlig laks. Å nei! Den her er ikke puppy! No! Gud. Ja, da får jeg blande litt da. Det var litt fint. Og så kjøpte jeg sånne Whimsies Dental Chews. Og så kjøpte jeg en sånn hel rull med Spirit Alpha godbitter. De synes var veldig gode. Og det var det.
Vi nå på julegaveshopping og håper på å finne litt julegaver, for nå begynner det ikke bli mange dager igjen. Og jeg skulle ha halst tatt og ferdig for fredag. Så her vi. Hvem tror dere vi skal kjøpe til? Gjett, tre gjett. Perfekt julegave for alle man kjenner, kanskje? Det er en perfekt julegave. Absolutt. Bare to igjen. Så vær kjapp. Velkommen til Bjarnes cooking channel. Ja, Bjarne sliter med å få en avokadostein. Se her, skal jeg vise deg? Åh, jeg har lyst til å vise triks. En dame som jeg så på internett og viste triks. Hvordan var det på deg? Ja! Jeg har nacho! Irriba! Vil du ha en glass med Pepsi? En glass med Pepsi hadde vært nyd. Yes, will do. Når den ene lager mat, så må den andre passe på beverages. Right? Yeah, I'm on beverage duty. It's my duty to shake that booty. Hvem var det, Lena Alexander? Yes, man. Jeg tror det. Shvup! Og så må jeg gi mat til Bobsen. Bobsen er så sulten. Ikke sant? Er du sulten? Ja. Jeg har ikke åpnet kalenderen i dag. Vi har vært ute og kjøpt noen av de siste pakkene. Jeg tror vi har, hvor mange ble vi enige om til å ha igjen? Tre? Fire. Fire. Åpne opp kalenderen. I dag er det den 19. Her oppe. Det er en sånn her. Dette bruker jeg hver eneste dag i dusjen. Det er en sånn, hva er det man kaller det for noe? Den var veldig myk. Loafa. Luffa. Før vi starter så må jeg bare gi en disclaimer. Alle som skal få pakker fra oss. Hvis du er fra Bjarnes kjøtt og blod, eller fra mitt kjøtt og blod, ikke se på denne videoen. Gå ut nå. For vi skal vise julegaver. Spoiler alert! Det her er spoiler alert. Dette er spoiler alert. Da sier jeg hvertfall til den ene, så har jeg gitt Fashion Lash & Brow. Dette er en sånn superbra serum, det bruker jeg. Så har du Fashion Lash'en. Fashion Lash? Som du sa Fashion Lash'en. Fashion Lash & Brow, sa jeg. Åja! Fashion Lash'en. Dette er til bryn og vipper. Det er veldig, veldig bra, og det gjør så vippene dine blir ikke bare lange, men tykke. Fordi det som er dumt med serumene som er der ute, er at det er mange bivirkninger. Og de blir så lange at de knekker. Mens den der gjør bare vippene fresh and healthy. Og så har jeg heklet en liten lue. Bobo er under å fikse litt. Heklet en lue. Supersøt. Og så en liten kjærlighet som står love på. Så jeg tenker jeg skal ta disse to sammen og ta en sånn greie rundt, og så pakke disse sammen. Hva med du? Hva skal du pakke inn først? Expansion packs til kortrollespillet Munchkin. Har et spill fra før, og så er det her liksom ekstra kort til det spillet de allerede har. Tilleggskort. Det er både Half Horse og Jurassic Dinosaurs. Holdbar, det her er sånn den ble. Jeg tror du er flinkere enn meg. Faktisk. Slutt da. Selv om jeg kanskje ikke skulle tro det, hvis man tenker litt sånn stereotypisk boy and girl. Jeg lager alltid den bretten her. Jeg vet ikke hvorfor, for det gjør alltid brettingen på siden litt klønete. Vet du hvorfor? Ser du her? Ja. Hvit stripe langs hele denne. Ja. Hvis jeg bretter den inn. Og noe annet, når dere bretter pakken, gjør dere sånn her da, at dere snur
innholdet, sånn at det blir riktig vei opp. Eller gjør dere motsatt. For at jeg pleier egentlig ikke å tenke på det, men nå gjorde jeg det. Teip! Papiret vi har gått for i år, jeg pleier alltid, det er det som jeg synes er hyggelig da, med å pakke inn, er å finne litt sånn theme. Og i år så ble det gull. Det er veldig søtt papir. Det er gull med ballerina og nøtteknekkere. Veldig søte. De har en sånn greie at Bjarte kjøper til alle guttene, og jeg kjøper til alle jentene. For vi har så å si cirka nøyaktig like mange gutter. Det er som om sånn at du sier det hver gang. Sier cirka nøyaktig. One down. Freak. Nei, det er ikke one down. Den er ferdig sånn, din dust. Den er ferdig sånn, det er jo. Nei. Jeg er så glad for at jeg ikke jobber i butikk lenger, så man må pakke inn julegaver. De butikkene som jeg har jobbet i, da var det liksom en ferdig innpakning. På Rituals var det jo helt nydelig innpakninger. Da var det sånn nydelig boks, silkebånd. Det var så gøy. Den neste pakken som jeg skal gi er sånn trendy i år, føler jeg. Eller egentlig i fjor også, tror jeg de ønsket seg det samme. Men det er denne Dior Lip Glow. Det er lip oil. Og den er veldig bra. Jeg har aldri hatt den selv, men jeg har hørt at den er veldig bra. Så dette er sånn pakken vi ser ut nå, så skal jeg pakke dette inn i pakken. Pakke inn i pakke? Mhm. Pakseption. Din trege drit! Er du helt fordervet? Helt som mulig. Dette nå. Helvete! Helvete! Bra jobba. Jeg hater å pakke inn gaver. Ja, jeg vet det. Den er full av smudges. Sånn! Ta-da! Se så fin den ble! Dette er til min svoger. Den legger bare mellom deg. Du er teit med meg. Til lappene i år så har vi glitterlapper, gullglitterlapper, niese nummer tre. Niestre. Og dette er noen hjemmeheklede votter som jeg er veldig misunnelig på, som jeg har holdt nesten på å beholde selv. De er veldig, veldig cute. Super nice. En sånn fashion lash til henne også. Fashion lashen. Nice! Pakke nummer to, and that one. Det som er gjerne med julegrøt er jo at det er forbannet godt med sånn spekemat og julegrøt og rød saft. Men rømmegrøt er det vel til det? Det er jo ikke vanlig risengrynsgrøt. Jo, 100%. Ah! Ja, det er så godt. Hey, den var cute. Den var veldig cute. Cute as can be. Just like you. Ha det! Ha det. Nå er jeg ferdig med å pakke inn julegavene, så da tenkte jeg at jeg skal rett og slett gå og legge meg. Lese litt bok, så gå og legge meg. På tide å trekke hvem som vant i kommentarfeltet fra gårsdagens vlogg. Let's see! Diane. Hvis jeg sier navnet ditt feil, jeg beklager så mye, men plaster på såret, du er med videre i trekningen. Lykke til. Hvis du ikke har blitt trukket enda, ny mulighet i dag. Lik og kommenter for å være med i trekningen i dag. Og så ses vi igjen i morgen. Hva skal vi finne på i morgen? Ha det. Det gjenstår å se. Mwah. Bye.